I dagens tips skal du få se hvordan du kan passordbeskytte PDF-filer, og hvordan du kan omgjøre et Word-dokument til en PDF med passord. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Å passordbeskytte en fil kan være praktisk og enkelt hvis du vil hindre eller begrense tilgangen til et dokument. I tidligere tips har du fått se hvordan du kan sette passord på Word, Excel og andre Office 365 dokumenter. Men i dette tipset skal du få se hvordan du kan passordbeskytte PDF-filer uten å måtte bruke kostbar programvare. Du skal også få se hvordan du kan gjøre et Word-dokument om til en passordbeskyttet PDF-fil på en enkel og grei måte. Og det er ikke vanskelig å få til, bare se her. Du kan starte med å finne frem en eksisterende PDF som du vil sette passord på. Høyreklikk på PDF-filen og velg Åpne i, som du finner litt lengre ned på menyen. Og velg Word, slik som dette. Du vil sikkert få spørsmål fra Word om du vil konvertere dokumentet til Word, og her er det bare å trykke OK for å gå videre. Inne i Word kan du velge Fil, og så bevege deg ned til du finner Eksporter. Velg først Opprett PDF-XPS-dokument, og nå trykker du bare på ikonet til høyre, slik som dette. Her kan du velge hvor du ønsker å lagre PDF-dokumentet, hva du ønsker å kalle det, men for å sette passord er det viktig å trykke på valget med alternativer som du vil finne her. Nå skal du kun huke av for Krypter dokumentet med passord, slik som dette. Legg inn passordet du ønsker å bruke her. Passordet bør være på minimum 6 tegn, og trykk OK. Og helt til slutt, velg Publisere for å lagre dokumentet med passordet som du har laget. Og som du ser her, må du nå legge inn riktig passord for å åpne PDF-dokumentet. Og helt til slutt, kan du bruke den samme metoden for å ta et helt vanlig Word-dokument som dette, og gjøre det om til en passordbeskyttet PDF-fil. Du følger bare samme metode som tidligere, enkelt og raskt. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for denne gang. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.